Herre. Og du er så god, Herre. Takk deg for at det finnes ingen som deg, Jesus. Det finnes ingen, Herre, som møter dere med sånn kjærlighet, Herre. Som møter dere med sånn godhet, Herre. Takk deg for at vi får lov til å kalle dere dine barn, Herre. Der som vi tror på deg, Herre. Vi får lov til å stå i en relasjon med deg. Leve med deg, Herre. Ha det med vår side, Herre, gjennom livet, Jesus. Uansett hva vi møter, Herre, så er du der, Herre. Så styrker du, så støtter du, Herre. Takk deg, Herre, for rikdommen vi har i deg, Jesus. Takk deg for at vi får lov til å bare hver dag, Herre, våkne opp, Herre, til et vennskap, Herre, til en relasjon, Jesus. Jeg bare ber deg, Herre, at du er her nå i formiddag og rører med dere, Herre. Tale til dere med din ånd, Herre. Inspirer dere og gir dere noe nytt, Herre. Takk deg, Herre, for at du er levende, Herre, og du er virksom, Herre. Vi ønsker å gi deg plass, Herre, i hjertene våre, i livene våre i dag, Herre. Tal til dere, Jesus. Amen. Flott. Vi gir en applaus til sangerne og musikerne her. Jeg er litt sånn groggy i stemmen i dag, så jeg håper det går greit. Jeg har i hvert fall litt lyd som kom ut, så det er jo i hvert fall bra. I dag så har jeg tenkt å komme innom litt den sekulariseringen som vi opplever i landet vårt. Og da tenker jeg ikke sekularisering som vi ser liksom i samfunnet rundt dere, men jeg tenker det som skjer i menigheten vår, i det og med. For jeg tror at det skjer en endring, en sekularisering i oss som kristne. Og jeg tror at når vi er kristne, når vi tror på Gud, så er det så viktig at vi tar hele pakka. Jeg tror at veldig fort så kan vi liksom tenke at vi går på møte, vi kommer her på søndagen, og så er vi frelst, så er vi innenfor liksom. Men så lever vi som alle andre. Men jeg tror det er så viktig at troen får konsekvenser for hvordan du lever livet ditt. At vi ikke plukker og mikser og velger ut at dette her er bra, dette er bra. For da blir vi sånn som vil ha pakka liksom. Men vi tømmer ut innholdet. Og det er så utrolig viktig at troen vår har det rette innholdet. At vi tar hele pakka. Vi tar ikke bare en liten del, men vi tar hele pakka. Dere er med på det jeg sier? Så derfor så har jeg kalt talen i dag. Vi kan få opp på skjermen her. Ja, gi en gave. Det tenkte jeg å tale om. Neida. Jeg har tenkt å kalle talen i dag hel ved eller tomme tønner. Jeg er sikker på at den kommer opp ganske snart. Hel ved eller tomme tønner. Og jeg tror at det er veldig fort gjort at vi tenker sånn at vi vil ha alt det gode, vi vil ha alt det fine, alt det vakre vil vi ha med troen. Vi vil liksom ha frelsen, vi vil ha kjærligheten, men alle de tingene som utfordrer litt, det skyver vi så fort til sies. Men vi må ha hele pakka. Vi må ha hele pakka, og vi skal være hel ved. Yes. Vi kan lese fra 2. Timoteus 3, vers 1-5. Der står det: «Du skal vite at i de siste dager skal det komme vanskelige tider, for da skal menneskene være selvopptatte og pengegriske, brautende og håmodige, spottende, ulydige mot foreldre, utakknemlige og uten respekt for det hellige, ukjærlige og uforsonlige, baktalende og ubeherskede, rå og ondsinnede, svikefulle og oppfarende og innbilske. De elsker nytelsen høyere enn de elsker Gud. I det ytre så har de Guds frykt, men de fornekter Guds fryktens kraft. Vend deg bort fra slike.» Her så var det en lang liste med masse, masse negative ting som skal kjennetegne mennesket i de siste tiderne.
Og på slutten her så står det at de elsker nytelse høyere enn de elsker Gud. Og det tror jeg fort kan være en felle som vi kan falle i alle sammen. At vi elsker nytelsene høyere enn vi elsker Gud. I vers 8 så står det deres dømmekraft ødelagt og deres tro holder ikke mål. Så faktisk når vi lever på denne måten så viser det at vår dømmekraft har blitt ødelagt og at vår tro ikke lenger holder mål. Det så utrolig viktig at troen vår har det rette innholdet. Først så vil jeg si litt om hva som kjennetegner det å være en tom tønne. Jeg håper ikke noen her ønsker å være som tomme tønne, men vi lar de styre litt, og så hopper vi inn etter hvert når det kommer opp her. Hva kjennetegner det å være tomme tønne? For det første så sår en tvil om Guds ord. Har Gud virkelig sagt? Og helt ifra starten, når mennesket ble til, så har jo dette vært det som har banet veien for synd og utglidning. Det at en så tvil om Guds ord. Har Gud virkelig sagt? Vi stiller spørsmål med det. Vi tviler på det. Når tvilen kommer inn, så ødelegger det så utrolig mye. Og jeg tror at det er mange mennesker i dag som er redde for å oppfattes som nedsnødde og gammeldagse. Derfor tør en ikke lenger å stå for de bibelske sannhetene. Flott. I Jakob 1, vers 6-8, så står det, «For den som tviler, ligner på en bølge på havet som drives og kastes hit og dit av vinden. Ikke må et slikt menneske vente og få noe fra Herren, splittet som han ustø i all sin ferd.» Jeg tror at tvilen og frykten, den hemmer oss som kristne. Og her i dette verset så står det at vi ikke må forvente å få noe fra Herren, dersom tvilen får lov til å råde hjertene våre. Og frykten, den hindrer oss fra å tørre å stå for sannheten. Den gjør at vi backer ut, at vi tar et steg tilbake, og vi tør ikke å uttale oss. Vi tør ikke å være frimodige på den troen som vi har. Så for det første, av de tingene som kjennetegner det å være tomme tønne, det er at vi står tvil om Guds ord. For det andre, så forandrer vi Guds ord. Bibelen er jo skrevet for så lenge siden. Det er jo mange tusen år siden den ble skrevet. Liksom i en helt annen kontekst. Helt andre utfordringer på den tiden enn hva vi har i dag. Og så tenker vi på den måten, og så begynner vi å legge inn liksom, at det må jo bety noe annet i dag. Og så begynner vi å forandre småting. Og så kan vi høre ting som sies at det største av alt er kjærligheten. Og så er jo det flott. Det er jo flott å høre, men det er faktisk ikke det som står. Det står at så blir de stående, disse tre, tro, håp og kjærlighet. Og størst blant dem er kjærligheten. Og her er det ikke prat om eroskjærlighet. Her er det ikke prat om kjærlighet mellom mennesker. Men det er prat om agapekjærlighet, Guds kjærlighet som utøst i våre hjerte. Denne kjærligheten som ikke søker sitt eget, denne kjærligheten som ikke liksom, som bare skal ha og kave til seg, men som er selvoppofrende, som gir uten å kreve å få tilbake. Guds kjærlighet er større enn alt annet. Det er så utrolig viktig at vi ikke begynner å liksom bruke liksom flotte ord og flotte begrep, og så fjerner egentlig det viktigste innholdet fra det. Vi må holde fast på hva Guds ord sier. Vi må holde fast på sannheten. Er dere med på det? Kjærlighet handler om å bry seg. Bry seg om alle mennesker, men det handler ikke om å la alle mennesker få leve som de vil. Kjærlighet handler ikke om å si ja til det som Bibelen sier nei til. De menneskene som er nærmest, og de menneskene som kanskje har størst forhold til, det er jo de menneskene som oftest kommer og irettesetter meg og sier fra når noe er galt.
For det at kjærligheten får dere til å si fra. Kjærligheten står ikke og ser på at noe galt, men kom og si fra at nå trenger du å justere det. Og så gjør en det ikke med dårlige motiver, men en gjør det fordi at en glad I folk, en elsker folk, og en vil I det beste. Det agape-kjærligheten, Guds kjærlighet utøst I våre hjerte, som det største av alt, som alltid skal være, og det denne kjærligheten som vi må søke og få mer og mer av I våre liv og I våre hjerte. For det at den når ut til mennesket, den forandrer mennesket, og den forandrer dere. Nummer tre. Man mer opptatt av nytelse enn av Gud. Hva skjer når vi blir mer opptatt av nytelsene? Nytelsene og egoismen blir styrende for livet. Som Øyvind sa her I stad, det ikke pengene som det gale, men det når kjærligheten blir større til det materielle som vi har enn han til Gud. Og når kjærligheten til nytelsene, når vi mer opptatt av å få ut alt det beste for vår egen del, blir I fokus, så flyttes fokus og dømmekraften endres, blir svakere. En som heter Magnus Malm, han sa at først så tømmes troen for innhold, så tømmes kirken for menneske. Og det tror jeg det mye sant I. Så det noen som har sagt at de mest åpne kirkene, det ruinene, og det det jo også mye sant I. Vi må ha innholdet, vi må ha troen, vi må ha fundamentet på plass. Guds ord utgangspunktet. Guds ord rettesnora vår. Vi må holde fast på Guds ord. Frank Sinatra hadde en sang der han sang «I did it my way», og jeg skal ikke ødelegge den sangen for folk, men jeg tror at vi så fort kan leve på den måten, vi gjør det på vår måte, vi tilpasser det, hva som passer inn I vårt liv, og så lager vi på en måte Gud I vårt bilde, I stedet for at det snudd motsatt, sant? Vi får det til å passe inn I vår hverdag, være litt mindre utfordrende, være liksom spiselig, og noe som vi kan leve med. Men det Guds ord som skal bestemme hvordan vi skal tenke, hvordan vi skal leve. Jesus han lærte dere å be. La din vilje skje på jorden, sånn som himmelen. Og dette en aktiv bønn der vi stiller oss I disposisjon. Der vi sier Gud, la din vilje skje, ikke min. La din vilje skje, ikke min. Jeg vil følge det, jeg vil være leder av det. Rør mennesket gjennom mitt liv. Det handler ikke om hva jeg kan få, eller alt som bare gagner meg, men det handler om din vilje, Gud. Så disse tre punktene har jeg tatt med I forhold til tomme tønne. Heil ved. Hvordan kan våre liv bli heil ved? Litt lenger ned I 2. Timoteus som vi la oss fra I stad, så står disse versene. Men du skal holde fast på det du har lært og blitt overbevist om. Du vet hvem du har lært av. Helt fra du var et lite barn har du kjent de hellige skriftene. De som kan gi deg visdom til frelse ved troen på Kristus Jesus. Hver bok I skriften innblåst av Gud og nyttig til opplæring, til rettevisning, veiledning og oppdragelse I rettferd. Så det menneske som tilhører Gud kan være fullt utrustet til all god gjerning. Så hvorfor det viktig å holde fast på Guds ord? Jeg har kalt det de fire V-er her, siden det hele V vi prater om. Yes. For det første, visdom som leder til frelse. Du kan ikke prestere og tro. Du kan ikke ta deg sammen og liksom presse fram tro. Men det står faktisk at troen den blir gitt dere. Og troen den kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen kommer av Guds ord. Så troen den kommer fra å lese Guds ord. Troen kommer fra å være I Bibelen. Du kan ikke produsere den, men han blir gitt deg. Og det denne troen, denne visdommen til frelse, som så utrolig viktig å få tag I.
Visdommen om Guds ord, visdommen om hvem Jesus er, visdommen om hvem du er I han, som vi trenger å få tag I. Evangeliet, at Gud sendte sin egen sønn for å sone straffen for alle våre synder, og at han kjøpte dere fri fra syndens og dødens makt. Bare det kan skape tro og gi et nytt liv. Nummer to, vekst. Vi som før var åndelig døde, har nå blitt levende. Og når vi har blitt levende, så det så viktig at vi tar til oss næring. Det så viktig at vi tar til oss den rette næringen. I Johannes 15 så sammenligner Jesus forholdet mellom mennesker og seg selv på dette med vintreet, at han vintreet og vi greinene. Og den eneste måten til at greinene kan bære frukt, det jo at de koblet på dette vintreet, og at de får den rette næringen. Hvis du skal bære frukt I ditt liv, hvis du skal se noen resultater, hvis du skal ha noe positivt som kommer ut av livet ditt, så trenger du å være koblet på, og du trenger å ta til det av Guds ord. Du trenger å leve I det. Du trenger å gå gjennom hele det. Så vi trenger visdommen som leder til frelse, og vi trenger veksten. Vi trenger å leve I ordet. Jesus sier at når dere blir I meg, og mine ord blir I dere, da be om hva dere vil, og dere skal få det. Ordene hans sine må leve I dere og bli I dere. Så kommer vi på veiledning. Og her også så det så viktig at vi lærer oss å tenke rett. Tenke som Jesus tenker. At vi tenker rett om oss selv, får et rett bilde av Gud, og ordet gitt dere for å dømme våre tanker og motiver. Det kjipt å gå rundt og tro på noe som feil. Det kjipt å gå rundt og være på en dårlig måte. Og så mange ganger så har jeg opplevd at når jeg leser I Bibelen, så bare skjønner jeg at Tor Harald, du jo på bærtur. Tor Harald, du må endre på disse tingene. Nå må du ta tag I disse områdene. Og så hjelper det meg. Det kutter av liksom de dårlige tingene. Det avslører. Det gir råd. Det gir veiledning. Og det trenger vi alle sammen. Veiledning. Det ikke bare kona som kan komme med veiledning fra siden og si det bra og det dårlig. Guds ord kan jo gjøre det. Så det flott. I ordspråkene 4 så står det «Bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer, for livet går ut ifra det». I en annen oversettelse som heter «Living Bible» så står det faktisk «Pass nøye på hvordan du tenker, for livet ditt formes av dine tanker». Det står ganske annerledes, men det egentlig veldig bra sagt at livet ditt formes av hvordan du tenker. Og I Romerbrevet 12:2 så står det at vi skal la oss forandre ved at sinnet fornyes. Forandringer skjer I sinnet. Vi må ta til oss Guds ord, speile oss I Guds ord, justeres av Guds ord, og så kommer det en forandring. Så kommer det en vekst, og så kommer det noe godt ut av det. Denne rettesnora trenger vi hver eneste dag, tenker jeg. Vi trenger å leve I Guds ord. Og så til slutt så har jeg skrevet våpen. Og her så tenker jeg jo fort på Efeserbrevet 6, når det står om Guds full rustning. Da det står at ordet dette åndens sverd, som feier tilbake motstanden. Vi kan lese om Jesus når han ble utfordret av djevelen I ørken. Så svarte han hele tiden med Guds ord. Og vi trenger å vite hva som står I Guds ord for å kunne slå tilbake disse motstandstankene som kommer. Ofte så det jo I tankene våre at vi kjenner at motstanden kommer, at tvilen kommer, at bekymringer kommer, at alle disse tingene kommer. Og så må vi stå på Guds ord, bruke Guds ord og jage det bort. Forsvar dere
å angripe med dette våpenet som vi har blitt gitt. Bibelen sier, det er noe som vi må kunne bruke mye. Bibelen sier, det handler ikke så mye om hva jeg sier, eller hva jeg mener, eller hva du mener, men det som betyr noe er hva Guds ord sier. Det som vi må holde fast på, det er hva Guds ord sier. Det trumfer, det står over alt annet. Så jeg tenker at det er så bra om vi kan lære oss måte å komme inn i dette og leve i ordet på. For jeg tror at det er gjennom å leve i ordet, gjennom å ta til oss næring, at vi faktisk blir hel ved. At det faktisk blir solid. At Guds ord får slå så dype røtter i oss, at det blir stående uansett hva som kommer. Og det er jo ofte sånn at når du kjenner motstand og trøkk, det er da du ser hva som virkelig bor i folk. Om en da backer ut liksom og sier nei, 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 jeg tror ikke på Gud, nei, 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 det er ikke sånn liksom. Nei, jeg tenker at alle mennesker liksom, en gjør det så vagt hele tiden. Men vi må være hel ved. Vi må leve i ordet, la ordet få bli boende i oss, bli værende i oss, forme oss, sånn at vi kan stå fast, sånn at vi kan vite hva vi tror på, så vi har en tro som er verdt noe. En tro som forandrer, en tro som faktisk jeg tror mennesket vil være interessert i. Vi trenger å lære oss å lese i Bibelen hver eneste dag, tror jeg. Jeg tror for mange så har det nok en tendens til å gli ut. At en liksom, en har ikke kommet inn i noen faste rutiner. Men disse rutinene her er like viktige som å ta til seg vanlig næring. Som å spise, som å trene, som alle disse her vanlige tingene til ditt legeme. Så er dette akkurat like viktig for at din ånd skal være sterk, for at din tro skal være sterk. Vi har nettopp vært gjennom bønn og fasteuke med menigheten. Og hvis en går lenge uten å spise, hvis en går lenge uten mat, så merker en jo at det er ikke så veldig mye fysisk anstrengelse som skal til, før en kjenner at en har ikke energi, liksom. Og så mange ganger så møter jeg mennesker som kommer egentlig og sier at ja, men troen min er blitt så svak, jeg føler meg så usikker. Og så har det så ofte en sammenheng med at en ikke leser Guds ord. Det er ikke Guds ord vi skal faste ifra. Det er ikke den type mat vi skal faste ifra. Så noen ganger når folk kommer og sier at jeg føler meg så svak, jeg føler, jeg tror jeg liksom, jeg er ikke så sikker som jeg var før, så er det nesten sånn tenker, så rart liksom. Du har jo ikke åpnet Bibelen på et halvt år. Jeg sier ikke dette for å være fordømmende som har, men jeg tror det er så viktig at vi er klar over at det gjør noe med oss. Det gjør noe med deg hvis du leser Guds ord hver eneste dag. Det gjør at du har overskudd. Det gjør at du har noe å gi. Det gjør at du er sikker, du er trygg når spørsmålene kommer. Du vipper ikke frem og tilbake. Du vakler ikke. Du vet hvem du tror på. Du har merket hvordan kraft det er i det. Du vet hva det gjør med det. Og jeg må ta meg selv i det mange ganger også. Når jeg føler at jeg har ikke nok å gi, det er ikke nok som kommer opp, liksom. Sett deg ned, les Guds ord, ta til det, vær i det, lev i det, pugg det, studer det, memorer det. Jeg tror at vi har så mye å hente på å bruke mer tid sammen med Gud og i Guds ord. Så der tar vi aldri faste. Der lever vi hver dag i ordet. Hva skal vi gjøre? Sekulariseringa er ikke noe som bare skjer utenfor kirka og i samfunnet rundt dere. Den skjer i dere. Du må ta et oppgjør med den tomme teologien og bekjenne din uvilje til å gå Guds vei og innvide deg til å leve i ordet, av ordet og etter ordet. Da blir du hel eller hellig ved.
1. Tessalonikerne 5:23. Må han, fredens Gud, hellige dere helt igjennom, og må deres ånd, sjel og kropp bli bevart uskadet, så dere ikke kan klandres for noe når vår Herre Jesus kommer. Må han, fredens Gud, hellige dere helt igjennom. Gud, må du hellige dere helt igjennom. Jeg tenker, Gud, du må hjelpe meg til å ikke forandre på ditt ord, men la meg forandres av ditt ord. Jeg tror vi trenger det mer og mer og mer i tida som kommer fremover, at vi lar dere forandres av Guds ord. At vi lar Gud få være rettesnora for livet, at vi lar Gud og Guds ord få være det som er malen, det vi strekker oss etter, det som er idealet. Det som vi løfter opp, det som egentlig er grunnlaget for alt som vi sier og bekjenner, og som vi tror. At vi er forsiktige med å forandre på det. Forsiktige med hvordan vi omtaler det. For det kan få så utrolig store konsekvenser. Og jeg tror at utglidningen, den ser du ikke liksom med en gang. Men jeg tror du ser det først etter en stund, at jeg var mye mer tydelig før. Det er ikke alltid at det er negativt å bli litt mer mindre sort-hvitt, men noen ganger så må en se seg litt tilbake og tenke, har den utviklingen som har skjedd, er den egentlig positivt? Hvis du er der i dag, at du tviler egentlig mer, du er egentlig mer usikker, utviklingen som har skjedd, er den egentlig positiv? Hvis du vet med deg selv at du tar ikke til deg den rette næringen, du hører på hva alle andre sier, hvis det er det som er viktig for deg, hva flertallet sier, da tenker jeg, da vil du i hvert fall hoppe frem og tilbake. Det som er viktig er hva Guds ord sier. Jeg tenker vi må være en menighet som elsker Jesus, som elsker ordet, som lever i det, som lar det få leve i oss. Og da tror jeg at det vil være en attraktiv menighet. En menighet som har noe å gi. Ikke en tom tønne, ikke et tomt bygg, men noe som har innhold som gir liv til menneskene som kommer her. Gir svar til menneskene som kommer her. Målet er jo ikke å bli størst mulig spørsmålstegn. Være liksom, jeg vet ikke. Målet er å lære å kjenne Gud mer og mer og mer. Og det gjør vi gjennom å bruke timen og gjennom å lese hans ord. Jeg skal ikke tale lenger. Kan vi reise oss opp? Jeg har alltid lyst til å gi en mulighet hvis det er folk her inne som ikke har tatt imot Jesus. Så kan jeg bare si at Jesus, han har forandret livet mitt. Jesus, han er den jeg er mest stolt av, den jeg er mest glad i, den som jeg vil at alle mennesker skal lære å kjenne. Og hvis ikke du har blitt kjent med han, så håper jeg at du gir Jesus en sjanse. At du sier at Jesus, jeg vil begynne å tro på deg. Jeg vil ta imot deg. Bibelen sier at det er ingen menneske som kan komme til himmelen på grunn av gode gjerninger. Ingen menneske som klarer å leve rettferdig og feilfritt. Og Bibelen sier at det er kravet for å komme til himmelen. Så derfor er det ingen menneske som har noen sjans. Alle er håpløse. Men det stopper ikke der, for Gud, han elsker mennesket så høyt at han selv ble et menneske, kom til jorda, levde perfekt og sa at jeg skal ta på meg straffen for hele gjengen. Og han gjorde det så enkelt at det eneste som må til for at du skal bli en kristen, det er at du sier ja til denne gaven. Ja, jeg vil ta imot denne gaven som Gud selv ga til meg. Jeg vil ta imot tilgivelse. Jeg vil ta imot renselse. Så når du sier ja, jeg tror på deg Gud, ja, jeg vil ta imot din tilgivelse, da blir du en kristen.
Bibelen sier at dersom du tror og bekjenner at Jesus er Guds sønn, at Gud har oppreist ham fra de døde, da blir du frelst. Så det er ikke noe hokus fokus, det er ikke noe vanskelig. Det kan skje her og nå. Og når du har gjort det, så starter det et eventyr. Det starter det mest fantastiske, en vandring med Gud, der du kan lære han å kjenne, der du kan be til han, prate til han vanlig som du prater til en annen venn, og du kan lære etter hvert å gjenkjenne hvordan han prater til deg. Det er utrolig spennende. Men hvis du er her inne som har lyst i dag til å si ja, Jesus, jeg har lyst til å ta imot deg, så gjør vi det sånn nå at vi lukker øynene over hele salen. Så hvis du har lyst til å si ja, jeg har lyst til å bli en kristen, ja, jeg har lyst til å begynne å tro på deg, Jesus, så kan du få lov til å løfte hånda di opp nå. Skal ikke presse noen, men hvis du er litt usikker, så bare vær frimodig. Det er ingen andre enn meg som ser her. Flott. Da tror jeg vi skal gjøre det sånn at vi har litt lovsang nå. Og så kan du, der du er, du kan ta noen bestemmelser innenfor Gud. Du vet selv hva som har skjedd i ditt hjerte, hva som har skjedd i ditt liv. Om det har vært utglidning, eller om det har vært at du går i den rette retningen, det vet du selv. Men jeg tror at vi trenger igjen og igjen og igjen om å ta bestemmelse om at Gud, det er du som skal forme meg. Det er du som skal endre meg. Det er du som skal påvirke meg. Det er ditt ord som skal bo i meg og leve i meg og pulsere i meg. Det er ditt ord som skal være med og bestemme hva jeg skal tenke, hva jeg skal si, hva jeg skal uttale. Det er ditt ord. Det er ikke hva alle rundt meg sier, men hjelp meg til å leve et sånt liv der jeg kan stå fast, være hel ved, være trygg på at det du sier, det er sant. Du vet selv om du har sultefôret deg selv i lang tid, gått uten å spise, det er jo ikke lurt en plass. Det er jo ikke lurt. Så hvordan du vil ta til deg næring, om du gjør det gjennom å laste ned podcastet, høre på tale, på en eller annen måte, så må ordet forkynnes for deg. Så må ordet komme inn. Så må det høres, så må det leses. Det må fordøyes, det må spises, for at det skal bli næring og liv for deg. Så finn noen rutiner, finn noen måter å ta det til deg på. Og gjør det for deg og hele din familie. Gjør det hjemme. La det bli synlig for alle. La det komme til det gode og det beste for alle. Vi har det litt åpent nå. Hvis du har andre ting du ønsker å bli bedt for, så er du hjertelig velkommen til å komme til veilederen på siden her. Men jeg vil bare ta en bønn før vi går inn i lovsangen. Jesus, jeg vil bare takke deg, Herre. Jeg vil takke deg, Herre, for at du er sann, Herre, og for at ditt ord står fast, Herre Jesus. Jeg vil takke deg, Herre, for at du skal hjelpe oss, Herre, hver og en, Herre, til å ta til oss den rette næringen, Herre. Til å legge oss, Herre, i dine hender som denne leirklumpen, Herre, som lar seg bli formet, Herre. Det handler ikke om hva jeg vil bli eller hva jeg vil gjøre, Herre, men det handler om hva du vil gjøre meg til, Herre. Hva du vil forme, hva du vil skape, Herre Jesus. Hjelp dere til å legge dere der, Herre, vilje til å la deg justere, la deg endre, la deg korrigere, Herre. Takk deg, Herre, for at ditt ord, Herre, det gir liv, Herre. Jeg ber deg om at mange skal oppleve det, Herre, nå i dagens fremover, Herre. Hvis den tar den utfordringen på å sette seg ned med deg, Herre, spise den rette maten, at mange bare får oppleve, Herre, hvordan liv og kraft er i det, Herre. Jeg ber deg, Jesus, at vi skal være en menighet, Herre,
som virkelig elsker deg, Herre, og elsker menneskene rundt dere, Herre. Men at vi gjør det samtidig som vi holder fast på sannheten. Samtidig som vi holder fast på det ditt ord sier, Herre. Ikke vik av, Herre, hverken til høyre eller venstre, Herre. Ikke gjør det litt mer spiselig, litt mindre utfordrende, Herre. Men at vi holder fast på det rene og hellige, Herre. Takk, Herre, for at du er den du er, Herre. Takk for at du jobber med oss, Jesus. Amen.